Hei sann, alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Disney Challenge-episode her i dag. Jeg håper at dere tilgir meg for at det ikke kom noen Disney Challenge-episoder I forrige uke, men det litt ulike årsaker I dag. For det første så hadde jeg ikke tid til å spille det inn, og ja, det var egentlig veldig mye som skjedde denne uka der, så jeg trenger ikke gå så veldig inn på det, men jeg beklager veldig. Og ja... Her det egentlig ikke så veldig mye som skjer, som alltid. Vi har fått regninger på 496 millioner. Og Snøhvit på skolen, så vi venter egentlig bare på at hun skal komme hjem igjen. Det som at Askepott jo det selvfølgelig mener. Hun skal jo nå nivå 8 I matlaging før hun blir ungvoksen. Og hun blir ung voksen om 11 dager. Så vi har god tid, men samtidig så har vi veldig dårlig tid, for det nivå 8. Det egentlig ganske høyt, hvis du tenker over det. Så vi må egentlig bare jobbe på. Jeg tror kanskje at vi må lese litt I tillegg. Snøhvit har ikke så veldig mye å finne på, så jeg foreslår at vi skriver en ny bok. Først så må vi betale regninger, og vi vil selge et maleri. Det så lenge jeg har spilt, så jeg egentlig glemt at vi hadde malt litt her fra før. Men vi maler et stort abstrakt maleri. Hvilket type det her? Trist stemning. Ja, stemmer hun. Hun var så lei seg, hun vet du. Stemmer. I forrige episode, eller gangen for deg, var vel da Kabir døde? Og så det så lenge siden, så jeg husker nesten ikke helt hva som har skjedd, skal være ærlig. Åh, det bildet liker jeg. Det også tror jeg kanskje at vi må beholde. Hvordan legger vi med sånne poeng og sånn? Fordi jeg tenker at vi kan jo prøve å få den der belønningen med mesterverk. Fordi da skriver jeg mye bedre bøker og... Å lage flere mesterverk på den der tingen. på lærerettet. Ok, 2000 eller 1500 for markedsførbar. Vi har 1300, så det ikke så langt unna. 200 til eller 700 til, det burde vi klare. Kanskje vi skal prøve å få til et sånn innfallsgrinding på henne I dag. Kjøp en leke, det tror jeg at vi kan droppe. Skal Askepott investere lystig som går I klassen? Bye not. Askepott ferdig, har fått en B. Der vil hun restaurere et gatekunstverk. Nei, det gidder ikke. Gidder heller ikke det her, bli inspirert, da kan vi ta en tankefull dusj. Tar vi den. Hva du sint for? Det går ikke bra med meg av å ha humørsvingninger. Du på uforklarlig vis rasende. Av og til det tøft å være tenåring. Følelser vanskelig å kontrollere. Og jeg håper at Askepott ikke dør sånn som Katalaya gjorde I grilla. Fordi hun fikk jo hjerteeksplosjon, fordi hun hadde humørsvingninger. Så... Ja, jeg håper virkelig at det går bra her. Kan du rydde opp? Det går da vel sånn her fjollete, det gjør jeg, vet du. Kan du se på TV med broren din? Kan du for eksempel se på film med han? Mye lystig. Jeg har så svegg han har blitt. Hun vil være morsom med Snøhvit og kjøpe en oppvaskmaskin. Jeg tror kanskje vi har råd til en oppvaskmaskin her nå. Åh, nå husker jeg ikke hvordan jeg tenkte det her. Åh, guri. Det alt for... Jeg husker at det var et eller annet med noen lamper og sånn her. Jeg husker ikke alt. Det jo snart to uker siden jeg spilte med den familien her, så det begynner å bli ganske lenge siden. Det ikke der. Det ikke der. Men det her. Det den billigste? 156 euro. Den så innmere mye dyrere enn den. Vi tar jo den da, selvfølgelig.
kanskje jeg da har råd til, og jeg har ikke satt de her heller da. Jeg husker ikke hva jeg tenkte med de veggene her, men vi kan gå inn på lys og taklys. Og så tar vi de her. De jo kule. Så tar vi de på hver side der, og en i midten. Ok, da må vi bare aktivere den her. Og så setter vi de i midten der, og i midten der. Vi tar den sånn her også, tror jeg kan bli litt stille. Der løp penna fort. Det ble jo egentlig litt kult da. Tar vi og selger den. Er alt på linje her nå? Ja, til en viss grad. Det funker. Tar vi den der. Oi, der tullet det til med penger. Der har vi en bare 3 millioner. Har vi noe vi kan selge her? Det har vi ikke. What do we do? Vi trenger i hvert fall 50 millioner, sånn at 28, da har vi 31. I hvert fall 50, sånn at vi kan få solgt litt malerier. Da har vi de to der, da. Sånn der. Se på den offentlige TV-kanalen, det kan vi få til også. Hvor mye... Du er 955. Greit. Du er nå inspirert. Nei, du er selvsikker. Ja, men da maler vi et lite abstrakt. Jobb frivillig med familien, kan du slutte å mase med det? Vær morsom med minsten, jeg orker ikke invitere hjemme over. Kjøp et basseng, det skal vi i hvert fall ikke gjøre, fordi basseng er... Dyrt! Prat med prosit. Prat maskepott. Kan du være litt morsom med henne? Fortell en morsom historie. Den store humorfestivalen er i byen. Klipp et av de dynamiske skiltene i byen for å finne ut mer. Greit. Da ble jeg Snøhvit og lyst til gode venner. Lori, Halai, Larkum. Hvordan får hun til å slutte å være sur? Be om skjøtse på kino, kanskje? 5 timer. Fullfull lekser, det kan vi få til. Praten prosit, det gjør vi senere. Du burde kanskje hatt noen sånne moodlet lights, sånn at du blir selvsikker, men det orker jeg ikke å gjøre noe med nå. Selger vi den her, hvis jeg kan få lov til å trykke på den, vær så snill, selv til samler. Og så lager vi et selvsikkert maleri. Og så tror jeg kanskje at jeg bare skal få tak i et sånn inspirerende omgivelser, ja. Få inn bare et sånt navn. Aktiver følelsesaura. Prat med Vincent og prat med Prosit. Jeg orker ikke alle unge over her. Mal et realistisk maleri. Vi mangler 125 poeng nå. Du er sulten, så du kan gå og spise middag. Nei, du kan egentlig servere middag, og du kan servere grønn salat. Det er snart bursdagen til Snøhvit. Hun er vel bare ung voksen, hun er hun ikke? Ung voksen. Jeg burde egentlig snakke nå. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Den er grei. Ja, da er det egentlig litt dumt at hun lager mat til ham nå, men det går greit.
Hvem er det som ringer meg? Hei, jeg hørte at du hadde blitt venn med Sinnatorgen Dverg. Han er ganske kul. Ja, greit. Hvordan går det med deg? Hun ser på den offentlige kanalen, ser på kanal. Se på den offentlige TV-kanalen. Hvis det er litt sånn når det er halvveis groggy i stemmen, så er det fordi jeg er absolutt ikke frisk i det hele tatt. Dere som følger meg på Snapchat, dere har jo sett snappen jeg la ut i dag, fordi nå forhåndsinnspiller jeg hele uka her, så jeg skal prøve i hvert fall. Så ja, altså dere så jo snappen jeg la ut i dag. Altså jeg var rett og slett vampyr i dagslys. Jeg var så bleik, og jeg var så dårlig. Og jeg er ikke helt frisk igjen, altså jeg føler meg mye bedre, men jeg er ikke bra nok egentlig, så ja, men jeg følte at det var grei nok til å spille inn litt grann i hvert fall, jeg har fortsatt litt sånn trykk i hodet og litt sånn smågen i magen. Men hva gjør jeg ikke for dere, og hva gjør ikke dere for meg? Og det er derfor jeg føler at jeg vil gi dere tilbake det dere gir til meg. Du, hva skjer? Du er stuprøtt. Men kan ikke du gå og rydde vekk den her? Fordi det er din jobb. Klokka er 10:30. Kan vi gå på do etterpå, og så går vi og legger oss. Og du er sulten, men vi skal bare prøve å få for det maleriet her. Regning griser sammen med epler. Det er egentlig litt kult bilde. Der er vi ferdig med den. Mykosteren 747, det er ganske bra. Selv samler, og hva vil du nå? Selge 3 malerier, det kan vi få til. Men du er så trøtt nå, du. Så jeg tror at jeg får henne til å spise litt, og så går vi og legger oss, og da klipper jeg til i morgen. Hun er trist, fordi hun er ensom. Så vi tar også og inviterer, vi er vel gift med Morten, ektefølger, ja. Da kan vi ta Minsen, invitert til å henge sammen her. Jeg tipper hun savner familien sin litt også, og da slår vi 2 fluer i samme smekk. Minsen kommer snart. Der kom Minsen. Klem. Ja, jeg må huske å skru av lyden på telefonen min, fordi der hørte jeg at det plinget. Det er uproporsjonelt, jeg vet, men jeg pleier egentlig alltid å ha på lydløs på telefonen, så jeg ble egentlig litt overrasket, så skjønte jeg egentlig ikke helt hva som skjedde, jeg bare, var det virkelig et plin? Hørte jeg riktig nå? Og det gjorde jeg. Men jeg tenker at vi kan ta en selfie med... Nei, det kan jeg ikke gjøre, for jeg tenkte jeg kunne ta med Minsen, men det får jeg ikke gjort med barn, tydeligvis. Barn og barn kan ta sammen, men ikke voksne barn, det synes jeg er litt rart, men greit. Helt greit. Kan vi da på en måte abstrakt stort? Hvorfor legger det her nå? Et eller annet tull med Origin nå i helgen også, så kan vi anstale noe med det. Hei, Snøhvit, det er meg, Blygen. Har du lyst til å komme i bursdagen min? Ja, hvorfor ikke, men hva skjer? Nå tror jeg kanskje at jeg skal lagre, når jeg kommer igjennom her nå. Jeg vil ikke at spillet mitt plutselig skal krasje. Det er egentlig veldig kjipt å miste all progresjon av det du har gjort. Men Blygen, var han tvilling med noen? Det husker jeg faktisk ikke. Jeg husker ikke helt når Blygen kom, eller? Men... Det er sånn som sier meg at Blygen og Minsen er tvillinger. Men jeg er litt usikker. Altså, til mitt forsvar så er det 7 barn. Så det er litt vanskelig å huske alle. Å herregud, de her lasteskjermene tar for evig nå. De er så sykt lange. Da lagrer vi med en gang. Det er jo ingen her.
herregud, de er så mange som bor i det lille huset her. Stakkars. Men hva skjer med den bursdagsfesten her? Det er seriøst ingen her. Ja, vi kan være sosiale med Morten, vi. Det er jo ektemannen vår, så det går helt fint. Fortell dramatisk historie. Hvem er du? Catering, ja. The samba. Han virker litt sånn smått uinteressert her. Oi, hva skjer da, Morten? What's going on? Jeg tror det er rart med spillet her nå, for det er sånn. Når jeg går inn her nå, så ser jeg plutselig opp her. Nå kan jeg vise det her. Ok, der funket det. Så det var bare jeg som feilet litt. Rookie mistake! Rookie mistake! Det kan skje den beste. Hvem er det? Who are you? Who are you? Er det deg? Kom. Nei, det er hun. Solveig Gunnarsen. Når er Askefold ferdig på skolen, egentlig? Klokka 3 om 1,5 time. Det er greit. Å, herregud, den der festen her, den var dull, altså. Ingenting som skjer. Sett på bursdagslys! Og så flere valg. Få opp sin min alder. Bursdagsbarnet selv er ikke her. Ja. Nå kan vi... Nei. Her var den kjipeste festen noensinne, altså. Hva er det her for noen fjern lys og spis kaka der, du? Eller nei, vet du hva? Go home. Dette var så kjipt. Den festen kunne gått bedre, eller hva sier du? Det er jeg helt enig med. Den her kunne gått sykt mye bedre. Altså, det her var nitriste greier. Altså, det var Morten, og så var det en sånn random dame der. Og det var det? Hva var det her for noe? Altså, det her var jo ikke et bursdagsselskap. Altså, bursdagsbarnet var ikke der engang. Jeg skjønner ingenting nå, jeg, altså. Alright, da går vi på do. Og minsten er her enda. Treat yourself, tydeligvis. Kan du gå på do? Og så skal vi selge 2 malerier til. Det kan vi få til, men vi trenger litt mat. Minsten! Why? Kan du da gå og ta en person? Eventuelt ta den, det er jo også... Snøhvit! Askepott er ferdig for i dag. Flott, da går vi på do, og så går vi og tar oss en dusj. Og så må vi ha litt moro. Vi kan spise litt mat. Åpne. Og er det den som har flervet? Det ser sånn ut. Da tar vi da en person av den. Fått et skoleprosjekt. Den kan vi selge. Hva er det? Starturter. Jeg husker ikke hva jeg tenkte med det. Men du kan gå og se på TV. Og... Ja, det var litt upassende, men det var fint å stå på deg klær. Hvorfor er du lei deg? Savner familie. Ja. Kan du gå og se på skyene med minsten, så er du med familien der. Be om å se på skyer. Ja, du kunne dusje sånn da. Det hadde egentlig vært veldig fint om du kunne gjort. Fjern fordervet mat. Kan du begynne å gjøre litt her nå snart? Det hadde egentlig vært veldig fint om du kunne. Morten Jakobsen lurer på om jeg har lyst til å møte han et sted. Nei, jeg tror ikke det akkurat nå.
Jeg ble egentlig stekket nå. Takk for at du var sammen med meg. Se senere, greit. Du kan da fortsette å male. Kan du please begynne å gjøre litt snart? Du stinker, og huset her stinker, og alt bare stinker. Rydd opp. Spis et ensomt måltid. Fjern forderva. Det var egentlig neste på lista her, så vi kan egentlig bare vente på det. Og så skal vi spise litt mat etterpå. Ta en porsjon. Og så kan vi se på matplagingskanalen der. Så kommer vi oss litt opp. Der er vel snart Snøhvit ferdig med den her. Da er vi på 2, og nå må vi da 75 simoleoner til. Nei, simoleoner, innfallspoeng. Hva vil du nå? Bygge på et sånt bord? Det skal vi ikke gjøre. Jobbe frivillig? Det skal vi ikke gjøre. Du kan male et realistisk stort. Hva vil du gjøre nå? Kan du... Ja, du står litt grann... Oi, her ligger noen søppel ute der. Men hvem er jeg? Jeg er ikke sikker på hva jeg vil bli når jeg blir stor, men alle vennene mine har vist funnet ut allerede. Hva skal jeg? Velg noe du liker. Ingen grunn til panikk, du har god tid, og det har du. Det er ingen grunn til panikk. Hvertfall når du har tenåring og ikke vet hva du skal i livet ditt. Du har hele livet foran deg, så det er ingen grunn til panikk. Altså, når jeg var 16 år og skulle bestemme meg for hva jeg skulle gjøre resten av livet, så jeg hadde ikke peiling. Altså, jeg tok jo det jeg følte var riktig der og da, men jeg har ikke dermed sagt at det er riktig. Og det jeg har fagbrev i, har jeg ikke fått bruk for i ettertid. Ja, hun har gått og lagt seg, så det er greit. Jeg tenkte egentlig at hun kunne skrive en bok, men det var ikke hun helt enig i. Snøhvit begynner egentlig også å bli trøtt. Nå må jeg prøve å få solgt det siste maleriet her. Jeg er litt usikker på om vi skal prøve oss på den der at de tjener mer penger per, eller om vi skal oftere mestverk. Eller kanskje begge to. Fordi vi får jo til den første allerede nå snart. Fordi vi får vel 100 simoleoner av... Hvorfor sier jeg simoleoner? 100 innpåtspoeng. Vi må bare vente til det her har kommet seg inn. Der gikk den. 937. Der fikk vi den. Mal et eksepsjonelt maleri. Det er helt opp til deg. Skal vi se. Går vi da på markedsførbar, og så tar vi da den. Så får vi litt mer penger per maleri. Og da tror jeg at vi går og legger oss, og da tenker jeg kanskje at det er på tide å gi seg for nå. Men vi ses igjen senere. Jeg er litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det med sendeskjema nå som vampyrserien er ferdig. Fordi i oktober så var det litt spesielt med tanke på sendeskjemaet mitt. Fordi egentlig så er det jo Let's Play på mandag og fredag. Så jeg husker nesten ikke hvordan egentlig sendeskjemaet mitt ser ut. Men i hvert fall mandag og fredag så er det Let's Plays. Tirsdag speedbill, onsdag fridag slash vlogg. Og hva pleier du å ha på torsdager? Er det Let's Play da også? Ja, det skal jeg uansett finne ut av. Men da takker jeg for meg, og så ses vi senere. Ha det bra!